Jeg har meningsfrelse, hoksanarfrelse, talofrelse og uttryksfrelse. Begge ut i private rommet og til allmenne rommet. Jesus sier, øktes det ikke tar som kunne drepe like med, men så har vi ikke mer som de kunne gjøre. Men øktes helder han som etter at han driper like med, kan øye begge like med og sal og i helvete. Jeg sier til kun, øktes han. Og Jesus sier også når vi skal fære ut og båa trunna for kvarnskapningi, han som tror vi er doktor skal være frelstur, og så vågjer. Så at, jeg fære at akta han, og jeg fære ångan til at akta nekka bå om at jeg ikke skal si hatt og hatt og hatt og hatt. Jeg sier akkurat det som Jesus sier, det som Bibelen sier, begge til privata rummen og til allmanna rummen. Kjør så vel.